17. mai, vi sitter ved elva. Nydelig trøndervær. Perfekt vannføring. Det synd ikke bare noe fisk nå, men sånn er det. Tenkte jeg skulle ta en liten gjennomgang på litt forskjellig utstyr, knuter, oppsett av tackle. Ja, litt forskjellig. Jeg har fått en del respons på tidligere videoer, en del spørsmål om stenger og snører og alt mulig sånn da. Så vil jeg takke for at dere følger kanalen. Det er jo kjempeartig for oss som holder på. Jeg tenkte vi skulle starte litt med oppsett i forhold til markfiske da. Starte med det. Litt om snella, type snøra, stenger, søkka. Og så tar vi en detaljert gjennomgang på knuta helt til slutt da. Valget åt meg har gått på en Lawson-snelle. Atlantic Salmon Extreme. Den er en drøm å fiske med. Kaster langt, en sinnssyk brems. Den gjør egentlig den jobben den skal på tungt fiske og lett fiske. Sinnssyk moro å kjøre laks på. Når jeg fisker med mark, så bruker jeg multiplikator. Og det er en og alene for at da kan jeg fiske med strømmen i stedet for på tvers av strømmen, sånn at jeg får dekt 5-6 ganger så stort område som du ellers ville gjort med haspel. Mange av de plassene jeg fisker gaula og til dels orkla, men spesielt gaula, så er det ganske tungt fiske. Vi bruker veldig tunge søkker. Så da har valget åt meg, har valgt å komme på en Lawson-stang, Northern Light, 40-140 gram, 13 fot. Her bruker vi jo, valget jeg har i gøla, så fisker vi ofte med 130-140-150 gram søkka, og da er det greit å ha noe stive kjepper, sånn at vi kan hanskes med det tunge fisket da. Men fisker like godt med 10 gram søkka, i orkla eller hvilken som helst annen plass. Valg av snøre. Noen fisker med nylon, og noen fisker med flettasnøre. Jeg bruker litt begge deler. Når jeg fisker her, så er det såpass hard strøm, og da har jeg funnet ut at for å komme gjennom den strømmen, så har jeg gått over til flettasnøre. Altså, det vil si, det er et dødt materiale som skjær strømmen i stedet for å flyte, sånn som et vanlig nylon vil gjøre. Og valget for min del da, er den her, Lawson Compact 8, 0,26,5, det holder det meste. Du har jo bøyen i stangen til å hjelpe deg og litt sånne ting, så om du skal dra på et sinnssykt dyr, så blir det bare ekstra gøy. Ja. Men det snøret her er jo utrolig sårbart mot å ligge og rulle på stein. Så det jeg gjør da, er at jeg lager en overgangsknute hvor jeg fisker med cirka en stanglengde med nylon ytterst da, som ligger og ruller på bunn. Og det sparer flettasnøret veldig mye da, så slipper jeg å få så stor slitasje på det. Og da bruker jeg nok et Lawson-produkt. Powerflex 0,50, ganske voksen spole. Da bytter jeg ofte snøret i løpet av en sommer da. Flere sneller har noen oppsatt med bare nylon, og noen med flettasnøret. Det er litt ettersom hvor jeg fisker og sånn. Men følsomheten på et flettasnøret er jo helt enormt. Du kjenner jo fisken et kvarter før du gjør på vanlig nylon. Da må man også ofte være litt ekstra tålmodig når den tar da. Du kan ikke rappe til med en gang, da er fisken bort. Mens det er et nylonsnøre, så når du kjenner den da, så er det bare å legge ned og banke det. Ja. Ellers da, så må vi ha noe i andre enden. Da kjører jeg en Søvik Crane. En trebel. Trebelsvivel. Og så har jeg Ovner markkrok 3.0, sterke kroker, den klarer å gjøre legg.
Og så selvsagt et søkke. Jeg lager dem selv, men mange sportsbutikker har dem helt opp til 140 gram. Det stort sett basic det du, og mark selvsagt da. Det trenger du jo for å bli markiske. Det var sånne grove trekk. Det man trenger for å kanskje få en laks. Når jeg fisker med spinner og sluk, så kjører jeg type haspelstang, haspelsnelle, med samme flettesnøre som jeg bruker på den kompakte åtten som jeg bruker på marken. Igjen da, den er veldig sårbar mot stein og tjohei, så da kjører jeg ofte en liten sånn svivel. Så knytter jeg vanlig nylon, cirka en meter, etter den svivelen. Med feste, sluk og spinner og wobbler og sånn. Da er det litt safe hvis du skal dra på en fisk som spesielt vil ned og stange i grusen da. Jeg kjører en... Jeg er ikke akkurat ny en snelle, jeg var jo ca. 300 år gammel, men en gammel Shimano 4000. Den har vært med meg nå i hvert fall 15 år. Super fornøyd med det. Stanga
kjører jeg litt kortere stang. Jeg bruker 11 fot 6 Berkeley Lightning. Kastevekt 15 til 65 gram, sånn cirka. Ganske bra rygg i den også, en veldig mjuk og fin tupp da. Da ja, kjenner jeg jo alt som foregår uti. Å kjøre laks på flettasnøret er sjukt artig. Du får så direkte kontakt med laksen at det er helt vilt. Bra bruddstyrke, jeg kan gå ned i tjukkelse og sånne type ting. Når jeg går med spinneren så er det hovedsakelig oppstrøms. Jeg fisker mye med kombomspinnere som jeg lager selv. Og har tatt, jeg vet ikke, jeg har passert 500-600 laks på det, så jeg vet at det er merske. Sluken, da er det jo ofte la den ligge og rulle på bunnen i starten av kastet et godt stykke, kanskje slippe på litt snøret, og så legger jeg ned stangtuppen i det han skal inn imot land. Sånn at jeg får øka farten på den veldig ofte, så følger laksen etter, og så høgger den i det sluken stopper inn med land. Når du spøler på fireline på og fletter snøret på en haspelsnille, knyt den fast, så må du tape fast. Slå en runde med tape inn på spolen over knuten før du begynner å ha på snøret. Hvis du ikke gjør det, så vil ofte snøret stå og spinn på snella når du får vekt på. For at det er, den er såpass, hva skal jeg si da, såpass glatt snøret da, at det vil ofte bare stå og spinn inn på spolen. Og det er litt kjedelig hvis du får på fisk og så ikke får på svevingen en dritt. Det er litt kjedelig. Jeg vet flere som har brengt seg på det, både på små og store lakser. Så ha på en tape-bit innerst. Knute, tape-bit, og så ha på snøret. Ja. Det var det jeg hadde om det. Tenkte jeg skulle vise frem litt spinnere og sånne ting. Hvordan de ser ut. Sluka så er det jo virvar og utvalg. Jeg fisker ofte mye med møresil eller søviken eller sånne sluker. Gjerne litt brede skjesluker som roterer mye. Som dere ser så har vinteren vært travel. Danskene er jo veldig hissige på kondomspinnere, og jeg brukte dem siden starten av 2000-tallet selv. Og klart det. Det er jo dyrisk effektivt, spesielt på visse forhold når elva er lite og sånn, men jeg har også tatt laks i mai. Uttall av farger. Det er litt om hva fiskeren ønsker å prøve med. Og hva man har tro på rett og slett den dagen. Fargevalg i forhold til farge på elva har innimellom noe å si. I elva veldig lortet og møkket og brun, så bruker jeg ofte svarte spinnere, gjerne med sølvblad. Er elva naturlig myrbrun, så er ofte rødt, alt med rødt eller alt med oransje fungerer fint. I gaula her så er det gult som en liten klassiker, alt som har gult i seg. Riktigst av alt fisk med det du har trua på, og så rett og slett hiv det oppstrøms. Hiv oppover og svev rolig. Med 28 grammer er det den passer egentlig i de fleste elve. Kanskje litt tung i de aller minste elvene, men det går an å lage mindre også. Så har jeg testet noen nye nedstrømsvarianter. Her tenker jeg skal få henge over en brekkant. Der er ikke nålen oppstrøms, med et holografisk blad som blinker noe dyrisk i sola. Jeg fikk testet litt i fjor, og det fungerte. Dette er mitt smykkeskrin som jeg går på tur med. Så mange spør hva skal med alle fargene og alle spinnerne, men noen sliten bort. Også fordi at man fisker oppstrøms, men variasjon er kanskje et lite tips da. Fisk med litt forskjellig. Også korte runder. Kanskje ikke mer enn en 10-20 kast. Ta en pause. 10-20 nye, kanskje med en annen farge. Det bruker ofte å være suksessoppskrift. Eller gå med en runde med spinner, en runde med sluk, en runde med mark.
alle de der tingene gjør ofte at laksen ekstra ikke, men han blir sint på spinneren, ordentlig sint. Derfor jeg veldig glad I å gå med den. Da skal jeg prøve å knytte opp et tackle. Sirkelen der hovedsnøret skal fra stanga inn. Den som nede her skal ut til kroken. Den på siden skal til søkket. Dobbel gjennom. Snurrer 4-5 gang. Gjennom begge. Hold. Stram. Fukt. Stram. Inn. Samme som I stad. Dobbel gjennom. Hold løkka. Snurre 4-5 gang. Sånn. Tampen gjennom begge to. Og så holder du igjen den tampen med fingertuppene. Da får du løkke øverst her. Den løkka så tar jeg toppen på den. Sånn. Så vrir den bort en halv runde. Og så stikker jeg den tampen opp der. Gjennom den øverste løkka. Og så tar jeg taken med kjeften, hovedsnøret, så tampen skal være I ro, men du skal kun dra I hovedsnøret til at det strammer seg litt. Og så fukter jeg. Hvis du filmer ned her nå, når jeg drar inn, så vil du se at den tampen blir stående oppover mot snøret. Den tampen setter jeg igjen som markstopper. Når jeg fisker så bruker jeg å tre marken gjennom kroken og opp på snøret. Så jeg fisker aldri med mark på kroken, men jeg har alt på snøret over. Laksen tygger her på marken. Når jeg drar til så går kroken inn fra siden og går inn I munnvika. Så kan du klemme mottaket. Skånsomt for fisken ved catch and release. Yes. Så må vi ha søkket på kroken. Samme knuten. To ganger gjennom. Sirkel. 4-5 runder. Gjennom. Og stram. Forskjellen at når jeg knyter på søkket, så fukter jeg aldri knuten. For jeg vil at det skal være en svak knute. Hvis du sitter fast med laks, så kan den ryke her. Ferdig knute ned til søkket 15-20 cm. Så klipper jeg av den. Og så, I stedet for å knyte snøret her I søkket hele tiden, så lager jeg med løkke, legger snøret dobbelt. Så lager jeg en sirkel. Sånn. Så trer jeg den to ganger. Samme vei. I den løkka. Stramme. Da blir det sånn løkke som det her. Inn der. Stikker jeg søkken ned I hølet. Så henger den der. Da det lett å foreta et søkkebytte hvis du skulle vil fiske med lettere søkke da. Klipper bort den tampen her. Alle knutene på det som skal til søkke må være et litt svakere punkt. Hvis den her setter seg fast I fight med laks, så en fordel at den ryker av. Da skal jeg prøve å splise flettesnøret med nylon. Og den knuten skal være så liten som overhovedet mulig, men
så sterk som overhovedet mulig, for jeg vil ha den inn på snella. Da starter jeg med nylon, legger det dobbelt. Sånn. Fletter snøret en god bit. Stikker opp i hølet. Sånn. Og så holder jeg der. Og så starter jeg med flettesnøret, og så snurrer jeg det oppover rundt begge på nylon. Elleve, tolv, femten gang oppover. Sånn. Greia nå er at nå skal jeg tilbake samme vei som jeg kom. Jeg skal tvinne den her tilbake i motsatt daler som det snøret ligger da. 11-12 ganger nedover også. Denne knuten må du bruke litt tid på. Når jeg kommer helt ned, så skal jeg ut motsatt vei av det jeg gikk inn. Jeg gikk inn fra undersida, og skal ut på øversida. Så tar jeg tak i begge to der. Så holder jeg igjen begge to der. Så vil du se at den sklir sammen her nå. Dreg i begge to. Så skal du tighte godt til. Knuten blir veldig liten og avlang. Den er kjempesterk. Men vær nøye å dra til ekstra mye når du, etterpå, når du på en måte føler du er ferdig med knuten. Ta i begge hovedsnørene og dra til skikkelig. Og så, når du klipper av, la det stå igjen litt på fireline-sida. Flettesnøresida. Og så tar du så å si helt inn på andre, på nylon-sida. Da blir knuten, ser den cirka sånn ut. Så sveiver du inn på snella, og knuten er så liten at den vil gå lett gjennom snøreføreren. Da kan du sveve på. Det er ingen motstand når det her skal inn eller ut. Det lager litt lyd i stangen, men det har ikke noe å si. Liten og nett knute som sklir lett gjennom. Yes, da skal vi lage en overgang mellom flettesnøret og nylon, altså den svivelen som du bruker når du fisker med sluk og wobbler og spinner. Starter med å legge flettesnøret dobbelt. Trær svivelen innpå det doble. Sånn, la den henge der. Og så må vi slå en kjerringknute. Legg den over. Hent den, altså, se sånn. Hold der. Tre den i hølet. Den løkka du får gjennom, så må du åpne opp, og så skal den rundt. Du skal stikke bruket da, gjennom det hølet. Sviven skal gjennom det hølet. Når du da strammer til, så sklir det pent sammen.
låseknute. Veldig ofte når jeg skal ut og fiske, så er det litt sånn slitsomt å springe inn og ut til sekken, eller hva det er du har utstyret i. Jeg liker å benytte tiden min på fisking, ikke springe frem og tilbake. Det er veldig praktisk med en jakke, med mange lommer. Det finnes jo et utall varianter, sikkert. Dyre og billige. Dette er forholdsvis rimelig jakke. Neggelklipper for knyting i elva. Det er et must. Kroka må vi ha med. Går i lomma. Svivla må være med. I lomma. Diverse søkker. Hvis du vil bytte og fiske over et lengre område. Neste lomme. Da har du det du trenger. Glidelåslomma, vanntett, telefon, you name it. Kjempesmart, i stedet for å fære og springe frem og tilbake hit og dit. Putte i lomma og gå ut. Ja, da hadde jeg egentlig gått gjennom det jeg tenkte vi skulle gå gjennom litt i dag. Jeg håper det kommer til nytte for både nybegynnere og erfarne. Kom dere i elva, kos dere. Har dere spørsmål, så er det bare å spørre og grave inn på siden. Ja. Vi kan jo sikkert legge ut link til en del av de knutene, spesielt den spleiseknuten. Jeg husker ikke hva den heter, men det ligger en fin link til den på YouTube. Nytt sommeren. Beste tida er her.